For å overleve denne testen må dere unngå at eggbabyen deres knuser i en hel uke. Noen sprekker, og dere stryker. Jeg elsker egg. Få det, flammegutt. Først må jeg pynte deg full makeover. Letteste oppgave ever. Dus, gjør greia di. Egalt. Det går bort på en uke, eller? Jep. Kanskje dere skulle bytte partnere? Hvorfor sier du det? Alle vet at sjømonstre er dårlige foreldre. Helt feil. Det er en gammel fiskeskrøne. 7 dager uten sprekk eller stryk. Han er bare antifibium. Men vi skal vise ham. Vi skal være de mest fantastiske foreldre ever. Søt, hva? Aha, en sprekk! Dere stryker! Fylleren, jeg skjønner ikke. Vi gjorde jo alt rett. Hvor kommer disse fra? Drageredet på toppen av biblioteket. Hei, vårt er det eneste som har klekket. Jeg visste vi var supre foreldre.